Har alle buksene på? For da kommer lokal TV. En syn som dumt med at vi kommer helt til slutt, så vi går glipp av hele festivalen. Vi må jo flåklippa når vi på Valdal. Hvis Livestock ikke er booka, så sier vi oss nei til samtlige andre festivaler. Faen, det er kjønt å bli fett. Fra vi startet festivalen, så var det ingen av oss som hadde peiling på hvordan vi skulle arrangere en festival, men vi hadde jo veldig lyst til å arrangere en festival.